Hei, mitt navn Ingrid Liland, og jeg leder i elevorganisasjonen. Det høye frafallet, det det tydeligste signalet på at alt ikke som det skal i norsk skole. Skolen har en viktig oppgave, og det å sørge for at hver enkelt lærer mest mulig. Derfor så må jobben fra dag til dag ha som mål at flere skal lære mer. Læringen en prosess som varieres både i form og fart fra elev til elev. Fravær av læring og frafallet til slutt, det også en langvarig og individuell prosess, og frafallet skjer hver dag fra barnetrinnet og til slutten av videregående. Frafallet må derfor bekjempes av alle i alle ledd. I hele skolesystemet så skjer det en enorm ansvarsfraskrivelse. Det ingen som vil ta ansvar for de som ikke passer inn i den undervisningen eller den opplæringen som læreren helst har lyst til å gi. Det ordner seg til neste år, eller den vekste nok fra seg, er helt vanlige holdninger. En ny rapport om rådgivningstjenester bekrefter det vi allerede vet. Rådgivningstjenester er for dårlig. Rådgiverne har for lite kompetanse, og det er for få ressurser til å kunne tilby elevene nok oppfølging. Det mest oppsiktsvekkende er likevel at rådgivere i ungdomsskolen ikke føler et ansvar for å bekjempe frafall. Og hvordan kan noen som jobber i skolen ikke ha ansvar for at elevene skal fullføre? Vi er nødt til å ansvarliggjøre alle i skolen. Skolen må slutte å skylde på andre og begynne å handle selv. Og for vi som går på skolen i dag, vi har ikke tid til å vente. I Norge så skal alle ha lik rett til opplæring. Likevel så er det sånn at over halvparten av de som begynner på videregående ikke vet om de kan få fullføre. De som ikke får læreplass, de sitter igjen med et ekstremt dårlig alternativ. Og flere steder så oppleves det at hele klassen stryker på fagprøven år etter år. Hvis myndighetene mener alvor med ungdomsrett til videregående opplæring, så må retten til læreplass lovfestes for at elever på yrkesfag skal ha mulighet til å fullføre. Imens må fylkeskommunene ta sitt ansvar og sørge for at yrkesopplæringen har så god kvalitet at elevene er i stand til å ta fagprøvet sitt. Lik rett til opplæring betyr ikke bare at du skal få tilbud om opplæring. Lik rett til opplæring betyr også at du har rett på opplæring som er tilpasset dine behov. En skole er ikke god nok før den møter alle elevene og gir hver enkelt elev full læring. Vi må faktisk gi lærere verktøy og kompetanse som muliggjør tilpassning, og så må vi kreve at opplæringen tilpasses den enkelte elev. En skole som ikke har plass til en tredjedel av de som skulle kunne gå der, den er ikke god nok. Og denne tredjedelen er representert i alle klasser, og gruppa blir bare større. Dere som jobber i skolen, og dere som styrer skolen, har kanskje tid til å vente på flere lærere og flere penger. Men vi som går på skolen nå, vi fortjener at dere også tror at det er mulig å gjøre noe i dag, og vi trenger at dere gjør det.